Vi skal sette opp en tallinje for å sammenligne tallene 11,5 og 11,7. Setter vi opp en tallinje som går fra 11 til 12. Setter 11 der, og så setter vi 12 der oppe. Og så kan vi jo prøve å dele den inn i mindre enheter, så vi tar 11,5 må jo være i midt imellom 11 og 12. Så da har vi på en måte fått det første tallet, så merker vi det med en rosa prikk. Og så ser vi at hvis vi teller tideler her, så får vi 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Dette er jo gjort for hånd, så det blir ikke helt 100% nøyaktig, men godt nok til at vi kan forstå det. Så ser vi at 11,5, 11,6, 11,7, der må tallet vårt for 11,7 være. Og da skriver vi det opp sånn, og da ser vi at 11,7 er jo større enn 11,5 når vi går på en tallinje som, hvor tallene blir større når man går ut til høyre. Og da kan vi jo trygt si at 11,7 er større enn 11,5. Og da har vi fullført oppgaven, og vi har vist at to tall ved hjelp av en tallinje, at det, hva som er det største av de to tallene.